Ja, mitt tema jo EU, og jeg skal snakke om hvor vi tror prisen går de neste 10 årene. Prisen har gått fra 8 euro til 25 euro på 2 år, så her har det åpenbart skjedd noe. Så jeg skal snakke om driverne og hva jeg tror kommer til å skje nå fram mot 2030. Men for å snakke om det, så skal jeg se litt bakover. Og så skal jeg nerde litt på punkt 2 her om denne markedsstabilitetsreserven. Veldig glad for at du nevnte det, sånn at det ikke er bare jeg som nerder om dette. Men før jeg begynner så vil jeg at dere skal huske 2 ting. Og du var inne på det. Det første er et kvotesystem. Det er et virkemiddel for å nå et mål. Så det blir aldri sterkere enn den politiske ambisjonen som ligger i bunn. Det er den ene tingen. Den andre tingen er prisen er til syvende og sist en funksjon av tilbud og etterspørsel, som i alle andre markeder. Så de 2 tingene er viktige å ha med seg underveis her nå. Du snakket om regionale systemer og globalt, så jeg tenkte bare sette EUs kvotesystem litt i kontekst. Vi har en rapport, årlig rapport, hvor vi går gjennom kvotesystemene i verden og ser på verdien av disse systemene, og det som vi fant i år når vi har gått gjennom 2019 er at det er en rekordhøy verdi i transaksjonene i verdens regionale kvotesystemer. Det som jeg vil dere skal se her er jo den oransje bolken her. Det er EU. EU er det største systemet, både i form av hvor stor andel av utslippene som dekkes, hvor stort det er i volym, og hvor stort det er i verdi. Og grunnen til at verdien har gått så mye opp de siste årene, er nettopp fordi at kvoteprisen i EU har steget noe voldsomt. Så la oss gå litt tilbake. Her er 2019 var gjennomsnittsprisen 25 euro per tonn. 25 euro for en EUA, som er en kvote. Og det er omtrent samme nivå som vi var da vi for 10 år siden, eller 10-12 år siden. I mellomtiden her skjedde det noe, og her er det tilbud og etterspørsel som er det sentrale. Det som skjedde her er at markedet ble klar over at det var et enormt kvoteoverskudd. Vi hadde finanskrisen, tilbudet av kvoter satt politisk ut fra ambisjonsnivået, klimaambisjonen i EU. Etterspørselen er bestemt av, det er jo utslippene, sånn at når utslippene synker, så synker etterspørselen, og det blir et stort overskudd av kvoter, og prisen gikk i bakken. Og dette tok jo politikerne etter hvert innover seg, 2013 utover, med å innføre ulike reformer, egentlig en tretrinnsrakett med reformer, for å prøve å ta inn, eller for å prøve å balansere markedet bedre, sånn at man fikk et riktig insentiv i dette som da er hovedvirkemidlet i EU sin klimapolitikk. Det glemte jeg å si, det dekker nesten halvparten av utslippene i EU, og dekker da kraft- og industrisektoren. Sånn at disse reformene bidro da til å støtte litt opp under prisen, men det var litt sånn ulv-ulv, fordi markedet trodde ikke helt på at dette kom til å bite. Så har du en Brexit-crash, som du fikk i alle markeder egentlig, og så har du denne prisgaloppen som begynte mot slutten av 2017, og 2018, hvor prisene gikk noe voldsomt opp, og så har de holdt seg på høye nivåer da, i fjor. Så noe er nytt, så nå må dere følge med. Det er denne markedsstabilitetsreserven. Den ble vedtatt i 2015 som en del av disse reformene, og så var det en gjennomgang av hele EU sitt kvotedirektiv, for å gjøre den klar for dette tiåret, den fjerde handelsfasen. Og da valgte man også å styrke denne stabilitetsreserven. Da hadde prisene ligget og vaka veldig lavt, og politikeren tenkte, nå må vi gjøre noe. Så da ble man enige om å skru opp, eller forsterke denne reserven som man allerede hadde vedtatt, før den hadde begynt, for den begynte 1. januar i fjor. Og hva er dette? Det er et instrument for å balansere markedet. Formålet er todelt. Det ene er å hanskes med feilene fra i går, altså det kvoteoverskuddet som er med på lasset, og dra inn kvoter ved å holde tilbake fra de årlige aksjonsvolumene som kommer, friske kvoter som kommer til markedet hvert år.
Så man strammer altså til tilbudssiden av kvoter, sånn at det blir et strammere marked. Det dere ser på figuren her, den røde eller oransje linja her, kvote, tilgjengelige kvoter I markedet. Det omtrent som I størrelsesorden ett års utslipp I EU sitt kvotesystem. Så det et stort overskudd, og det har vært enda større tidligere. Og når dette fjellet her som dere ser bygger seg opp I bakgrunnen, det denne reserven. Dette antall kvoter som tas inn I reserven fra 2019. Masse kvoter som tas inn med en sånn ganske aggressiv inntaksrate på 24% av kvoteoverskuddet. Dette regnes ut hvert år hvor mye dette og det holder tilbake fra auksjonene. Sånn at I 2019 så auksjonsvolumet 40% lavere enn det ellers ville vært. Det mye. Så det satt opp sånn at fra 2024 så skal man halvere takten på inntak til denne markedsstabilitetsreserven. Og et siste poeng her at politikerne litt sånn ut av det blå bestemte seg for å slette reserver fra kvoten I 2023. Det litt sånn underkommunisert, men det betyr egentlig at du har at denne mekanismen etablerer en implisitt økt ambisjon av hele systemet. Fordi fra 2023, her hvor innholdet I reserven faller kraftig, der tar du inn, der kvitter du deg med masse kvoter for godt. Ordet invalidering, men for alle praktiske formål det jo at disse forsvinner ut. Og de kommer ikke tilbake noe. Sånn at det er et viktig element ved denne nye mekanismen. Men fortsatt så det jo et stort kvoteoverskudd, den oransje streken. Hvorfor I alle dager har prisen da økt, hvis det fortsatt så mye kvoter tilgjengelig til overs? Da må du se på det som skjer år for år. For markedet nærsynt. Vi ser ikke frem til 2050. Da burde man jo gjort masse tiltak akkurat nå. For du vet at I 2050 skal det gå til null. Men sånn som fungerer det ikke. Det den årlige knappheten som gjelder. Fordi år for år, når du da tar inn 24% av overskuddet, eller 24% av tilgjengelige kvoter, så får du et misforhold mellom tilbud og etterspørsel for en knapphet på årlig basis, og det det markedet har reagert på. Det derfor du har fått denne voldsomme prisoppgangen I 2018, og at prisen holder seg så høyt oppe nå. For hva gjør aktørene når de ser at dette kommer? Jo, kraftprodusentene som står for 55% av utslippene I EU ETS, og som aktivt hedger seg med å kjøpe CO2-kvoter frem I tid, de gjør dette mer aggressivt. De begynte I 2017-2018. RWE var åpen om det. Andre antar vi gjort det samme. Det ser man på prisen. Industrien, 45% av utslippene, de får kvotene sine gratis for det meste I forhold til kraft som å kjøpe dem på auksjoner. De får de gratis, men de har blitt mer bevisst på her det en karbonkostnad, og så har de også fått, som du vil snakke om, et påslag I kraftprisen på grunn av denne høye CO2-prisen. Så her det en økt bevissthet. Nå sitter ikke noen nede I en eller annen avdeling og dealer med disse CO2-kvotene. Dette oppe I styrerommene I alle selskaper I Europa nå. Og så det siste aktøren, som banker og fond, var inne I dette markedet for 10 år siden. Har vært kjempekjedelig og uinteressant å være der med så lave priser. Nå har de også gått inn her og ser på EUR som en interessant asset å ha, og har bidratt til likviditet og volatilitet, mye høyere prissvingninger de siste årene enn vi har vært vant til I dette markedet. Så stor appetitt for kvoter vel egentlig det som fellesnevner her. Og hva skjer da? Jo, 2019 egentlig tekstbok eller lærebokeksempler på effekt av CO2-prising. Karbonkostnaden gjør sånn at det blir økonomisk å produsere kraft fra gass fremfor å produsere kraft fra kull. Du har fått en switching I 2019 fra der gass utkonkurrerer kull. Så den blå streken her CO2-prisen I 2018-2019.
Og den orange jo da switchingprisen, altså den karbonprisen som må til for å switche, for at det skal bli lønnsomt å gå til gass framfor kull. Og i 2019 så har jo den ligget, har jo kvoteprisen ligget over switchingprisen store deler av året. Mot slutten, til og med, har det blitt lønnsomt for mer effektive kullkraftverk å stenge ned, eller altså ikke kjøre, og at gass kjører i stedet. Så dette fikk du i 2019. Du har fått utslippsreduksjoner som følge av kvotesystemet, som følge av kvoteprisen. Vi estimerer rundt 70 millioner tonn i 2019, og vi tenker at denne trenden kommer til å fortsette. Denne grafen illustrerer en annen ting også, for dette skjedde ikke i 2018, der prisen bare gikk voldsomt opp. Hvorfor ikke det? Da var det et helt annet gassmarked. Da var det egentlig motsatt av hvordan det i 2019. Stramt gassmarked, høy gasspris i 2018, sånn at du ikke fikk denne switchingen, og CO2-prisen fulgte egentlig bare oppover. Og du fikk ikke noen utslippsreduksjoner egentlig på grunn av switching. Sånn at det illustrerer egentlig et annet poeng, at med et mer balansert marked, på grunn av denne markedsstabilitetsreserven som nå på plass, så får du en mye tettere kobling mellom energimarkedene, mellom fuelprisene, og i forhold til kraftprisen. Og dette tror vi jo vil fortsette nå de nærmeste årene, at fuel switching blir hovedutslippsreduksjonen i EU, men over tid, frem til 2030, så anslår vi at utslipp fra kraftsektoren skal ned med omtrent 40%. Det der utslippsreduksjonene kommer. Og da det utfasing av kull, permanent utfasing av kull, så som man nå diskuterer og har bestemt i Tyskland at man skal gjøre, og i 10 andre EU-land som også har konkrete planer for utfasing av kull, mer eller mindre ambisiøse. Og vi anslår at dette skal erstattes av fornybar, og at gass har en mer sånn stabil rolle frem til 2030. Så da jeg fremme ved prisen. Dette vår pris frem til 2030. Og den reflekterer det jeg har snakket om frem til nå, nemlig at de nærmeste årene, hvor MSR kjører på veldig høy takt av å holde tilbake kvoter, så får du en årlig knapphet som aktørene fortsatt reagerer på. Så har du fra 2024, hvor inntaksraten til MSR er halvert, nede på 12%, samtidig som at du får dekarbonisering av kraftsektoren i Europa, så utslippene går ned, og du har mindre inntak til MSR. Det vil legge en dempe på prisen i denne midtfasen, og så anslår vi da at potensialet for utslippsreduksjoner i kraftsektoren går jo ned, når de stadig blir mer fornybar, og det tvinger seg fram tiltak i industrisektoren mer og mer, som dyrere, og prisen må opp mot slutten her. Så det kun en ting som sikkert med den priskurven vår, og det at det blir jo ikke sånn. Det blir helt sikkert ikke akkurat sånn. Det mange, vi har jo masse forutsetninger før vi kommer frem til dette, og de kan endres. Jeg tror på oppsiden det jo ambisjon, for dette et virkemiddel. Det kan endres, det laget politisk, det kan endres politisk, hvis det politisk vilje. Og nå har jo den nye kommisjonen et veldig ambisiøst program. Europa skal bli det første karbonneutrale kontinentet innen 2050. Men før 2050 så kommer 2030. Der har man jo nå et klimamål om 40% reduksjon i forhold til 1990. EU sitt kvotesystem satt opp for å nå det. Dersom hun får det som hun vil, så skal det målet opp til 50 eller 55%. Det det kun som bestemmer. Det det medlemslandene som bestemmer, og det blir en kjempediskusjon i år. Hun har planer om å komme til Glasgow neste november på klimaforhandlingene med et nytt og ambisiøst mål for EU. Så dette blir en veldig interessant diskusjon. Her må EU-landene med. Mange som vil. Parlamentet har gitt sin støtte til det allerede. Samtidig med at denne diskusjonen pågår, så det også
en gjennomgang av denne MSR-mekanismen 3 år etter at den startet. Det skjer i 2021. Her kan jo, dette også politisk vilje. Ønsker man å styrke den? Ønsker man å forandre den? Dersom man for eksempel ønsker å ha 24% inntaksrate fram til hele veien ut, så vil denne dippen som vi har her, vil flates ut. Så det et veldig sterkt virkemiddel, dersom man ønsker å gjøre noe med prisen og det prissignalet tidlig. Så det også spørsmål om EU sitt kvotesystem dekker omtrent halvparten av utslippene. Skal det utvides? Det ønsker kommisjonen. Skal transport inn? Hvis ikke transport går inn, hva skjer med, uansett med utviklingen av elbil og bilparken i Europa? Med økende kraftbehov så vil jo det øke etterspørsel i EU-ETS, kan dra opp prisen. På nedsiden det jo at utslippene skal ned og går ned. Hvor fort går dette? Hvor fort fases kull ut? Egentlig går det fortere enn det vi tror, går det eller og hva med gass? Det hvor fort bygges fornybar ut? Hvilken rolle spiller gass i kraftmiksen framover? Så har vi Brexit. Trodde vi var ferdig 31. Det jo overmorgen. Da skal de ut, men da det jo det jo fortsatt usikkerhet på hvordan eventuelt UK sitt kvot, eller om de skal ha et eget kvotesystem, det skal kobles til EU, og hva skjer om de krasjer ut av EU uten en sånn transition deal, for den må jo også forhandles. Så der det også usikkerhet på lang sikt, og ganske mye usikkerhet nå på kort sikt i år da, for kvoteprisen. Så det hele det globale bildet. Du var inne på det i sted. Hva skjer i Kina? Hva skjer i USA? Hvordan appetitten for å øke ambisjonen i EU vil jo være avhengig av hva som skjer ellers. EU kan ikke gjøre dette alene. Og man har en ris bak speilet som denne karbonskatten. Men Kina jo da på gang med et kvotesystem som skal opp i år, og som kommer til å være 3-gangeren i størrelse i forhold til EU-ETS. Og så det, hva gjør selskaper, hva gjør investorer, hvor går pengene? Her det kanskje noe som i ferd med å skje, og det mulig at det ikke politikken som kommer først, men investeringen og det selskapene gjør på egen hånd. Så bare for å oppsummere, jeg skjønner at jeg bør være ferdig nå, markedsstabilitetsreserven har endret dynamikken i EU-ETS, og jeg håper at neste gang dere hører det lange ordet der, så skjønner dere litt mer hva det går ut på. Og at årlig knapphet nå gjør at det blir fokus på prisen av utslippsreduserende tiltak, og at vi har fått en tettere kobling mellom markedene. På nedsiden av prisen, vi tror den skal toppe seg på litt over 30 euro de neste eller når MSR er veldig, veldig sterk, og så vil dekarbonisering av kraftsektoren gi en dempe på prisutviklingen. Men økte klimamål og den debatten rundt Green Deal, det det som blir snakkisen, og det det vi må holde et øye med det nærmeste året og fremover. Takk for meg.